P13. Dette er P13. Dette er NRK P13. Radioresepsjonen P13. Radioresepsjonen NRK P13. It's alright! Og det var The Cheaters som startet RR-skuta i dag, eller ikke, altså showet da. Skuta er på en måte bare et bilde på radioprogrammet. Dette har vi snakket masse om da vi jobbet i P3, at du var dekkskuta med matros, Tore. Ja, jeg mener å huske at det var noe sånt, ja. Ja, jeg var skipperen, og Bjarte, du var gallionsfiguren, ja. Som hang naken, kald og våt helt foran på skuta. Ja, det var kult hvis du kunne hatt et lendeklede over skrittregionen, men det har jeg kanskje ikke. Nei, eller kanskje ikke skritt, jeg tror ikke jeg har skritt. Nei. Det man har gjort i, på en måte, i det bildet jeg ser for meg, så har man gjort litt sånn der, bare glatta ut, ja, kjønnet ditt, ja. Så du ser ut som en naken, men det er ikke noen penis som henger ned, eller noen testikler som henger, det er bare glatta ut, sånn som på Ken, der du henger på gulvet. Jeg føler nesten bare at underkroppen glir inn i bauen, ja. Liksom. Ja. At det bare riktig, glir. Fra navlen og nedover, så bare sklir det litt, sånn, fader det ut inn i bauen. For det er ikke sikkert at framdriften hadde vært så god hvis det testikler og penis stakk ned videre i sjøen da. Hvis ballen hadde hengt ned i vannet foran, så ville det vanskelig å styre skuta, føler jeg. Ja, det er helt riktig. Men vi har jo et besetningsmedlem til på denne skuta, ja. Og det er Bjørn Eidsvåg. Ja, han er jo ikke besetningsmedlem. Vi har jo mange medlemmer, ja. Altså du kan ikke bare trekke fram han bare fordi han er den mest selgende norske plateartisten. Men Bjørn Eidsvåg, han blir kalt Losen, og Losen er jo en fyr som legger til inntil båten når han kommer i farlig farvann, og så kjent man på en måte, og veileder da skuta inn mot riktig havn. Ja. Så han er ikke på båten. Han er bare jo, jeg tror mange ganger så kommer Losen for å kvarulere. Han går det på båten, ja. Han går på båten, han kommer ombord i styrt. Det skjønner jeg. Altså, Los var et av de... Bjørte, jeg skal fortelle deg det. Los var et av de første ordene jeg lærte å lese og skrive. Ja. Is. Oh, ja. Los. Os. Kukk. Nei, ikke... Det tror jeg kommer litt. Det er mye senere enn du tror. Det kommer litt senere. Ja, kanskje det er det. Ja, kanskje det er det. Ja, jeg kommer faktisk... shit, jeg kan skrive slemme, forbudte ord på vegger. Ja, men det er jo også noe av det morsomste med for eksempel svenske registreringsskilter, at det kan faktisk danne et ord. Mm. Der kan det være Ola, kuk, rar, pen, slå. Altså, alt, det er så utrolig mange flere muligheter når du har tre bokstaver enn to som... BFF. Jaha, BFF, GPP. WTF. LOL. Ja, nettopp. Men i tillegg så var jo KGB, du sier jeg. KGB, ja. NAS. VVS. VVS kan du ha. Det er gøy. ITT. Hvis man er rødlegger. Ja. ITT, ja. ISS. AEG. Andre for kort. Bosch, men det er jo mye lenger. Ja, det blir for langt. Ja. Kanskje et østeuropeisk land. Det blir også for langt. Ja. Hva med... BASF kunne vi ha. Hva med Siemens, Siemens Nixdorf blir også for langt. Ok. Ja. Nok om det. Vi i radioresepsjonen, vi skal frem til klokka blir ett i dag spille ganske mye god P13-musikk, blant annet Depeche Mode, vi skal høre Tom Waits, og det blir Haim og Team Me, Bob Dylan og Jack White snart, det er veldig fint. Og så skal vi også ha en spalte i dag, og spalten heter, Bjørte? Aktualitetsmagasinet. Riktig. Tidligere Current Affairs. Ja. Det er ikke alle dager du har helt oversikt over hvilke spalter vi har. Nei, det er mange dager jeg ikke har oversikt generelt. Er det veldig vanskelig å holde styr på, synes du? Ja, faktisk litt. Ja, det er det. I hvert fall, jeg føler hvis at jeg hadde fått betenkningstid og var off-air, som dette og var helt sånn på hjemmebane, satt i sofaen min hjemme, så hadde jeg kanskje hatt en mye bedre oversikt enn når jeg er i en presset kringkastingssituasjon. Det er en veldig presset situasjon, rødlyset er på, det sitter 2-3 tusen mennesker å høre på. Oi, sånn. Nei, det er flere enn det. Men det er ikke så veldig mye, det er vel rundt 50-60. Jeg opplever selv at jeg synes ofte at betenkningstid kan gjøre det enda vanskeligere, i og med at jeg stoler på den intuisjonen jeg har, så tenker det første som popper inn i hodet mitt er mest sannsynlig det riktige. Men som man får litt musikk da, på øret for eksempel, sånn som man gjør i Kvitt eller Dobbelt, så blir man sånn, faen, kanskje ikke det er det? Kanskje, har du drept meg ut? Han er jo i Trivial Pursuit også, som ikke har noe for å ringe. Så betenkningstid er egentlig dumt, man burde dritt i betenkningstid. Ja. For oss, så tror jeg ikke, vårt program ville blitt bedre med masse betenkningstid. Nei, det er helt enig. Vi startet med The Cheaters og It's All Right, og jeg tenkte på det, jeg har det veldig all right
i livet? Hvordan har du det? Har du det ordentlig, Tore? Ja, jeg har det. Jeg har jo nesten alltid 100%, og så er det da noen dupper her og der. Men nå ligger vi og slurer fint på 100 nå. Hva er det som kunne vippet av pinnen? Altså, jeg tenker sånn, hvis mamma ble skutt, så synes jeg det hadde vært forferdelig. Ja. Ikke nødvendigvis drept, men altså skutt. Og, vi var på Ullevål, for mamma har fått skuddskader. Ja, blitt skutt på vei til Rema 1000, for eksempel. Ja. Eller til Frisørdama. Eller til Frisørdama, eller garnbutikken. Sånn er det noen land. Altså noen land som ikke er så heldige som Norge, der blir folk skutt på vei til Frisørdama. Ja. Eller tilbake. Forferdelig. Jeg skulle så gjerne hatt noen talmateriale og framlagt mamma om hvor mange som har blitt skutt på vei til garnbutikken opp gjennom historien, for det tror jeg ikke er så fryktelig mange. Nei, ikke mange. Hei mamma, hyggelig å høre på. Hei Sissel. Det skal handle litt mer om mamma etterpå. Sier du det? Ikke så, så veldig mye, men bare litt grann. Noe jeg gjorde i går, men det kan vi ta senere. Kan jeg smette inn en blei i praten her og si at senere i sendingen skal også den nye posten Yrket ditt vises fram til publikum, og det er jeg som har... Heter det vises fram når man er på radio? Jeg vet ikke, øres fram da. Øres fram. Og det er jeg som har ansvaret for den, og jeg har forberedt meg ganske godt, så det kan bli en veldig interessant, komisk og underholdende spalte. Mm. For det handler om at du har valgt et yrke, så skal Bjarte og jeg skildre en dag i dette yrket. Ja, ideen bak er vel det at hva vet man egentlig om veldig mange kjente yrker? Man kaster om seg med brandsjef og portør, og man sier alt det, alle yrkene man kan, men hva vet du egentlig? Hvordan fungerer livet til en portør? Jeg håper ikke det er portør, for det, altså da må jeg... Ah, det tror jeg jeg skulle sagt, kunne sagt litt om. Jeg er mye mer redd for høyesterettsjustitiarius. Det med høyesterettsjustitiarius. Så mener du at din, intuitivt vil du visst mer om en portør enn en høyesterettsjustitiarius? Jeg vet mye mer om en høyesterettsjustitiarius. Jeg tror jeg vet ganske... Nei, for jeg ligger på sykehus, så jeg også kjenner jeg snakker med noen portører. Så da har du med sykehus by proxy, er det det du tenker? Ja. Yes. Ja, ok. Men altså politietterforsker føler jeg det skulle klart å i hvert fall lage et bilde av hvordan dagen er. Spennende å se, Tore. Det blir jævlig spennende å se. Send oss saker til Aktualitetsmagasinet 1987, kodord resepsjon eller rrkrøllalfa.nrk.no. Hvilke nyhetssaker synes du vi bør ta tak i? Send inn nå. Dette er Eve. Hvis du lurer på hva vi gjør under sangene her i P13, så er det stort sett å plystre, nynne til sangene, og vi utveksler egentlig nesten ingen ord til hverandre under sangene. Vi mediterer og plystrer. Eve, hun hadde jo, hun er jo svart, eller altså mørkhudet. Ikke håndflatene. Mørkhudet artist fra USA, altså røtter fra, fra Afrika, altså i utgangspunktet, altså hennes forfedre. Ja. Hun hadde sånne tatoveringer på brystene, sånn som sånn kattepoter, husker du det? Har du mer merke det? Jeg vet ikke helt hva det betyr, de der kattepotene på, over brystene, at jeg det betyr at den er sånn rawr, ja, jeg tror ofte sånn at katten er et symbol på et seksuelt vesen, uten at jeg kan forstå at katten har noe mer utpreget seksualitet enn andre firbente dyr, men i hvert fall så er det noe sexy med katten, den ter seg jo litt sexy, og den kan bevege seg hoppende fra store høyder, har ny liv og så videre. Det er interessant at katten skal være sånn slags sexvesen, mens det er hunder, ja, oftest ser ligge med hverandre på åpen gate. Jeg har aldri sett katter ligge med hverandre. Nei, og det er kanskje det som gjør det litt mer sexy. Mens, for jeg, da jeg var yngre, kan bare ta det raskt, så trodde jeg at det var at hund og katt var to forskjellige kjønn av samme art. Ja, ikke sant. At katten er kvinne, mens hunden er mann. Ja, men det er altså, og det synes jeg det også, det synes jeg, det gjenspeiler seg litt i oppførselen til de forskjellige dyrene, at katten er litt sånn kostbare, vanskelige, mye mer sexy, mens menn, vi ligger med deg her på åpen gate. Ja. Men der må jeg si at jeg fremdeles ikke har helt fullstendig kontroll på sånn kyr og stut og okse og Oks og ku er ganske greit, eller? Ja, og stut, og selvfølgelig at du er en gammel stut, som jo du er. Ja, men det er jo et uttrykk, det er jo et kjelsord, Altså, du kan ikke eie en stut, eller ha en... Jo, du kan eie en stut, selvfølgelig kan du ha det. Hvis det var sånn det samme som Tore sa med hunder og katter, hadde det vært sånn, hvis det måtte være hest og ku, så er kua dama, og hesten er mannen. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og jeg vet av erfaring at det er lurt
lurt å begynne med deg, Bjørte. Ja. For gjør vi unna... Nei, da er jeg bare tuller. Det er så kjedelig. Men hvis vi kan prøve i dag... Dette her er på en måte både for å skape underholdning på radio og være litt sånn krass mot deg, men kan du prøve i dag å trekke ut det viktigste som skjedde? Ikke sant? Jeg sto opp, og så kjørte jeg jobben. Tenk så mye dramaturgi det har vært utsatt for i løpet av livet. Du klarer vel å trekke ut de viktigste punktene om hvordan man gjør noe spennende? Det mest spennende som skjedde i går var at jeg hadde siste dag, eller sånn filmedag, på den komedien som jeg har vært med å spille inn nå. Som, ja, det er ikke komedier før vi får se nei, den. Nei, det er sant. Det er så sant. Det er mange som sier at for eksempel Don't Mess With The Sohan er en komedie, og det er bare komedie hvis man er litt full. Jeg kjenner ikke filmen. Jeg så den her på Netflix her, og da jeg var ikke full, da var det dermed ingen komedie. Ja, men la oss denne påståtte komedien som siste innspilling, var det siste dag for alle, eller var det bare for deg? Nei, bare for meg. Tror de skal holde på cirka en uke til. Klappet de, eller glemte de at du var siste dagen for deg? Eller noen glemte det, noen glemte det ikke, for jeg sa, jeg utpassionerte jo ikke at det, ok, det var siste dag for meg, takk for meg, det jeg ikke, jeg pleier ikke å gjøre sånn. Det er litt det samme som vi ber ikke folk her i P13-lokalene, altså P13-redaksjonen, klappe da når vi går hjem for tidlig. Altså, det er ikke sånn, nå er vi sånn i to-tida, og da blir vi ikke sånn, ha det bra, takk for oss! Altså, ikke sant? Nei, det er et godt poeng. For du har på en måte ikke gjort så mye jobb som de andre. Du gjør mindre jobb enn de andre. Ja, men ja, riktig, synes du ikke det er ganske hyggelig når en på setet, kanskje en ubetydelig produksjonsassistent eller lignende, sier sånn, hei! Bjørte er jo siste dag i dag! Jeg føler meg litt dum. Jeg føler meg dum, men jeg synes det er også deilig å få den markeringen, at liksom, for da får du en avslutning på prosjektet. Men det var jo det jeg håpte, bare kikket meg rundt og liksom sånn, er det noen assistenter her, eller noe sånn som blunker? Du kan sånn, si det til dem, liksom. Ja. Siste dag, ja. Utpassionere det. Ja, utpassionere det. Ja. Fordi selv om det var noen som klappet, altså du fikk en liten oppmerksomhet rundt deg, men for det skal sies, og jeg ble faktisk veldig sår da det var siste... Hvor er det du ble sår? På sjelen, Tore, på sjelen. Inni seg, inni seg. Du må smøre sjelen med sinkfål. Mellom lårene, for det gnisser sånn. Nei, altså, jeg ble litt grann sår da det var min siste dag på Lillehammer set, og det var det ingen som hadde fått med seg. Da jeg kjørte hjem med litt sånn tårer i øynene, fordi ingen liksom kom på etterpå. Det var produsenten sendte to uker etterpå. Heng, det var jo siste dagen for to uker siden. Ja, takk for innsatsen da! Jeg vet hvem du imiterer. Ja, du vet det, Anders Tangen. Anders, ja. Nei, for det er jo mye mer dramatisk for deg. Det ville vært et mye større sår i min sjel hvis det var deg, som har vært med gjennom flere sesonger, og har en mye større rolle enn jeg har i denne fjollefilmen her. Ikke sant? Har du fått noen fun facts fra Kristoffer Hibler? Nei, for han hadde siste dag i går. Klappet de for han da? Masse! Masse! Motherfucker! I og med at jeg har liksom vært hans høyre hånd hele tiden, så spurte man noen som spurte meg, nei, jeg har du også siste dag? Nei, jeg har en dag til i morgen. Ja. I morgen er min siste dag? I morgen er min siste dag, ja. Ja, ikke sant? Men ingen husker det i går. Ingen som klapper for sånne prodasser og sånne lysmål. Det er ikke kunstnere. Ja, men de er hardt arbeidende håndverkere. Ja, man klapper ikke på håndverkere. Det gjør man bare ikke. Så du klarte ikke å melke ut en siste fun fact fra Game of Thrones-settet av Christian Hivju? Jeg tror det er Kristoffer. Ja, men jeg er køddemann siden han kaller oss Steinar og Tore Skagen. Ja, nei, jeg fikk nok ikke det, nei. Hvorfor kan du ikke be han sende deg, send meg 10 fun facts om Game of Thrones-innspillinga, så at jeg har å bruke på radio? Men jeg ble sittende, det som skjedde egentlig, så ikke gjorde at jeg fikk melke noen siste fun fact ut av han, var at en av de andre som er med i filmen er en finsk fyr. Tok over han som venn? Nei. Ja, jeg ble litt kompis med han. For han har vært sånn, han skulle være sånn bodybuilder, svær fyr, og han har vært sånn strongest man. In the world, to år på rad, en gang på 90-tallet. Ja. Og han hadde spilt i en Ridley Scott-film som heter... Fikk du noe? Hva heter filmen? Den der, når de er nede i Midtøsten og slåss, den der tempo... Nå vet jeg noe, den... Altså... Kingdom of Heaven. Ja, den er, okay. Den er litt død. Orlando Bloom og de greiene. Ja, jeg har spilt mot Orlando Bloom. Hva er fun facten? Fikk du fun fact? Du kan ikke drive og omgås filmskuespillere hver eneste dag. Suge og melke de for fun facts og filmene har vært med. Men nå har Bjørtens historie vært utrolig. Dere spurte meg i utgangspunktet. Har du noe spennende å fortelle? Det høydepunktet. Jeg har det, men de har ikke sluppet meg til, for fuck's sake. Hva hører høydepunktet?
Høydepunktet mitt i går var at vi måtte snike oss inn på en, det som jeg tror var et eldre senter, eller en institusjon, eller noe sånt. Nei, bare jeg og så en kameramann, for jeg skulle filme at jeg spaserte i korridor med en pengekoffert. Riktig, og så hadde du ikke fått tillatelse? Jeg håper de hadde det, men i hvert fall vi kom oss inn der, og så løp vi. Alle hadde gått og lagt seg. Ja. Ikke en sjel der. Ja, ja. Så jeg var livredd for å vekke de. Ja, ja. Jeg vet ikke om de var gamle, eller om de var senile. Eller om, det var bra for spillet ditt, at du måtte liste det. Veldig, de gjorde det veldig, veldig, veldig spennende. For meg, det var reelt veldig, veldig spennende. Mm. Vi måtte snakke veldig, veldig lavt. Sånn. Vi måtte låses inn og løpe der da. Så det var, jeg tror dette kalles guerillafilming. Ja. Så det, jeg har aldri vært med på det før. Og det var, det var det mest spennende jeg opplevde i går. Ja, det så det, da svarte jeg på spørsmålet. Ja. Ikke slå på mikrofonen deres. Den har hatt mikrofon foran fjeset i 150 år. Jeg må ikke slå i mikrofonen. Nei. Men vet du hva? Så, takk for historien. Ja, og dere kunne fått den på mye kortere tid, og mye tidligere hvis dere ikke hadde avbrutt meg så forbannet. Det er mulig å ikke spørre om fun fact fra andre skuespillere om filmer det har vært med. Det fatter jeg ikke. Men jeg tror det er, for jeg tror jeg blir starstruck, så jeg bare sitter måpende med åpen munn, som vel er å måpe, og hører mens de forteller. For det er folk som, som er glad i å fortelle om seg selv. Jeg stopper deg der, Berte. Ok. Vi går over til Tore. Kan du ikke bare fade meg ut heller, så vi snakker glad for deg? Ja, Tore, ikke feil til meg da. Nei, Tore, hva er det du opplevde, altså det raffeste som skjedde i går? Jeg skal ta en ting som var det jeg... Kom til poenget. Altså, jeg var og spiste på en restaurant. Ja, den samme restauranten som jeg var og spiste på her om dagen. Det er ikke en thailandsk restaurant, men man skulle kanskje tro at det var svensk mat her. Jeg måtte bare jobbe svenske der. Men det er jo da thailandsk mat med svensk ansatte. Jeg hadde norsk... Ja, jeg hadde svensk. Betyr det noe? Betyr det noe? Jeg ville jo på en måte få, hvis jeg hadde vært turist fra for eksempel Namibia, så ville jeg kanskje tenkt at det hadde vært gøy å møte den norske kulturen når jeg kom til Norge, men det får jeg ikke. For da går du ikke på en thailandsk restaurant. Nei, det går ikke. Da går jeg på lumpa. Jo, men det er jo altså thailandsk mat, det er thai-mat gjennom en norsk kopp. Ja, hvis du kommer fra Namibia og vil kjenne på den norske kulturen, så drar du ikke på thailandsk restaurant. Det gjør du ikke, Steiner. Ja, da drar du på Lofotstua på Akerbrygge, da. Ja, det gjør du ikke. Det er egentlig et godt poeng. Takk. Det hadde vært helt topp med thaier. Helt topp med thai, som vi pleier å si. Topp med thai, det er mange som mener. Mm. Men det jeg bet meg merke i er, for det ble en stor diskusjon om man skulle ha såkalt vinpakke. For det er jo noe som er som er separat fra denne matmenyen som man velger, så velger man også en vinpakke. Og det er to kriterier som jeg synes det er viktig, som jeg prøver å vekte litt, og det er at jeg får mest mulig vin. Ja. Og hva velger jeg da? Velger jeg vinpakke eller kjøper jeg en flaske vin som jeg deler med de andre? De andre var det flere der? Ja, det var flere, jeg synes ikke på restaurant alene. Nei, men jeg tenkte det var som om med kona altså det var... Ja, ikke sant? Og da, var det med kona, kan jeg spørre om det? Ja, okay. Var det bare det, tror du, var det flere? Nei, det var enda flere, Ja. Og da er det enda vanskeligere å vite om denne med deling av vin, og får man nok vin, og så videre. Og så synes jeg på en måte det er flottere med vinmeny, for jeg føler at da får jeg den smaken som de har planlagt at jeg skal ha. Jeg er sikker på at jeg fikk mindre vin, at jeg ble snytt for vin, hvis du skjønner. Men følte du at du ikke fikk nok vin? Jeg følte at jeg ikke fikk nok vin. Men tok du den femretteren? Jeg lurte til og med var ni retter. Ja. Så var det den buljongen med sånn vårløk og chili og sånt. Ja, det fikk jeg. Det var litt. Ja, kanskje den kjedeligere var en av de kjedeligere. Det var sånn, kan vi kalle den rett, egentlig? Ja, jeg var mest opptatt av at jeg ikke hadde fått nok vin, strengt tatt, men det gikk greit det, altså. Men hadde dere hatt sånn på restaurant, hvis det hadde blitt tilbudt vinpakke, at dere hadde tenkt sånn intuitivt, veldig raskt, uten å tenke det om sånn... Vil dere ha vinpakke? Nei, takk, jeg vil ikke ha kartongvin, jeg vil gjerne ha vinflaske. Ja, typisk, der kjenner jeg meg igjen. Ja, det må jo alle som hører på tenke på. Har du bestilt vinpakke? Ja, du får en kartongvin. Dessverre, jeg kjenner meg ikke igjen. Har du tenkt det? Eller finner du på standardmateriale der ingen kjenner seg igjen? Det er det verste. Har du tenkt at du får kartongvin? Jeg har første gang... Hva er det, har du tenkt det? Ja, første gang jeg klarte vinpakke. Når du klarte vinpakke? Hvor gammel var du da? Nei, det er kanskje bare et halvt år siden. Halvt år siden har du klarte vinpakke for første gang? Nei, det kan ikke stemme. Jeg har 10 år siden på bestille vinpakke nå. Fy sammen. Antageligvis fordi at jeg foretrekker øl, og jeg har aldri blitt tilbudt ølpakke.
Det så du får en kartong med øl da? Ja. Okay. Jeg tenker faktisk, inni hjernen min, så vet jeg at hjernen min sier sløyfer rundt, sløyfer rundt, sløyfer rundt, fordi jeg tenker fucker, men jeg sier slapp av, det er ikke noe sløyfer rundt. Slapp av, slapp av. Jeg hadde en rolig ettermiddag i går. Ja, så deilig. Hadde... Høydepunkten steg da. Ja, jeg skal ta det nå, og det vil... Mamma og pappa var på middag hjemme hos meg. Nei, ja, så hyggelig. Og det jeg har merket, bitt meg merke i med foreldregenerasjonen, nå bruker jeg de som representanter for foreldregenerasjonen. Selv om du også tilhører den, Bjørte. Nei, for det jeg nå skal si, det tilhører ikke Bjørte i det hele tatt. Fordi de kan ikke komme hjem til meg uten at de må ordne noe. Og mutteren, det første mutteren gjør er at de begynner å rydde. Rydder og sa, nei, herregud, kan ikke ha den der. Nei, må du få kastet. Hva skal du ha? Ja, men jeg river den for veggen. Nei, skal du ikke få hengt den der? Her er det skal du ha. Nå må du rydde av de putene der. Skal du ha de? Skal ikke du kaste de? Eller hva skal du gjøre med de? Skal du ha på loftet? Har du loftet? Masse plass på loftet. Kan putte dere i kasser? Kasser, kasser. Men skal ikke bare. Altså, også, og det er veldig, veldig hyggelig. For når, er det hyggelig, eller er det, ja, det er, deilig at den gjør det? Det er deilig. Ja. Når hun drar derfra, så er det ryddigere enn da de kom. Ja, og fatteren også hadde prøvd, ja, noen skal henge opp nå, eller er det noen knagger eller blugger eller noe? Ja. Og så var det faktisk en lampe jeg skulle hengt opp, så han ble jo sjeleglad, og det ble så glad for å få gjøre ting. Og han var ordentlig heldig, så var det murvegg også? Nei, det var gips med spon bak, ja. Så han syntes det var greit. Ja. Han fikk brukt sine evner som altså, slags hobbyelektriker, og det var veldig, veldig hyggelig. Ja. Men jeg, når jeg kom hjem til de, så er det ikke sånn, er det noe jeg skal gjort her, eller skal jeg gå med søppel? Jeg tenker, nå skal jeg slappe av. Det er ikke litt ansvar som deres barn gjør. Nei, men jeg tror at da foreldre er den eneste type gjester der du kan ha, der det er ryddigere når de går, enn da de kom. Ja. Du er jo samme generasjon, du rydder aldri når du er hjemme hos oss på besøk. Du rydder aldri hjemme hos meg når du nei. Der føler jeg at der ville jeg brutt en intimzone hvis at jeg hadde på en måte begynt å klø i tingene deres. Egentlig bare fordi jeg later og ikke gidder. Ja, og fordi vi ikke er familie og så videre. Ja. Ja, ok, men det var egentlig det høydepunktene fra våre liv de siste døgnene. Vi ber dere innstendig om å sende inn nyhetssaker som befinner seg i mediebildet as we speak til 1987 kodoresepsjon eller til rrkrøllalfa.nrk.no, og det er da i forbindelse med Aktualitetsmagasinet som kommer litt grann senere. Vi skal høre, og dette er Jack White fra hans siste album, og låtet heter Just One Drink. Typisk. typisk. This weekend in the Underground Garage, it's Monkey Time. That's right, we are celebrating the TV show that led to Monkey Mania. With us this week will be the Beatles, Jimi Hendrix, the Sex Pistols, and the New York Dolls. Find out what Rufus Thomas, Jack Nicholson, Johnny Rotten, and Bill Murray have in common. It's Monkey Mania this weekend in the Underground Garage. Little Steven's Underground Garage på søndag klokka 22. NRK P13. Bob Dylan med Subterranean Homesick Blues, eller Bob Dylan. Jeg husker jeg diskuterte uttalen til Bob Dylan, som jeg liker å kalle han, med en engelsk mann, eller han var vel amerikaner, i en bar i Oslo senteret, tror jeg, på Elm Street, på tidlig 90-tall. Det var høydepunktet den kvelden. For en irriterende fyr. No, it's Dylan. Dylan. Hva er det du sa da? Jeg sa bare, same, sa jeg. Same. Bob Dylan, you understand what I mean? No, it's Bob Dylan, Dylan. Og så ble jeg ble jævlig provosert. Jeg skjønte ikke helt hva som var forskjellen på din og hans uttale. Jeg sa Bob Dylan, og han sier, no, it's Dylan. Dylan. Ja, samme det. Morsom musikkvideo. Av en eller annen grunn så husker jeg denne musikkvideoen veldig godt. Er det dette med plakatene? Ja, med plakatene. Ja. Han på en måte har skrevet nesten hele teksten på sangen. Er ikke han som har gjort det, det er rekvisitøren som har skrevet det? Ja, det er det. Ja, det tror jeg. Og så har de øvd veldig mye, for det stemmer veldig bra med musikken. Det stemmer veldig om noen som blir, shit, man kaster plakatene fortere. Må jeg med? Ja. Men det er alt for mye tekst i den sangen der. Jeg tenker at hvis du, det er kun sånne låtskrivere for viderekommende som klarer å skrive så mye tekst på en sang. Ja, han går for å være viderekommende. Ja, han gjør vel det. Ja, han gjør faktisk det. Er sant det. Jeg ser at det er ingen som har sendt oss sms i dag. Det tyder på at vår popularitet synker, og det er veldig trist å se, men vi skal nok sikkert få avviklet dette programmet i løpet av en måned og halvann, så skal dere få slippe å høre på oss mer. Men jeg tror hvis det hadde blitt laget en sak i media om det, Radioresepsjonen, det går til helvete, de får ikke inn noen respons på sms, så tror jeg dere kunne klart å forsvare det med at jeg tror vårt publikum, ja, vi har kanskje mistet en del av de mer
sms-trofaste publikummerne. Ja, vi vet ingen yngre. Ja, ikke sant, men vi får jo veldig mye e-poster da. Ja. Det er mye lett. Jeg har sendt e-post fra min smarttelefon, men sms. Ja, riktig. Men altså, temaet i dag er altså, Aktualitetsmagasinet er spalten, og vi vil gjerne at dere som hører på sender inn nyheter. Dere er opptatt av, kanskje ikke dere er så opptatt av nyheter. Det er, må jo være en ærlig sak. Altså. Veldig ja. Mange som er opptatt av en nyhet. En nyhet, ja, som vi er veldig opptatt av. Er det ballesaken, eller er det seks? Nei, det er seks saken. Det er to saker, det er ballesaken, og så er det seks saken. Ja, den ene saken som handler om at hvis man har lengre ringfinger enn pekefinger, så har man store baller. Ja. Og så var det jo helt utrolig her i morges, dag morges, når vi jeg leste den saken før, så målte vi, og Steiner, vi hadde ganske like, litt lengre pekefinger. Jeg har litt lengre ringfinger, ser du det? Ja, det har du faktisk. Ja, det har du faktisk. Men Bjørte hadde jo bare et monster av en ringfinger som stikker opp i takplatene. Ja, fy søren. Så det stemmer. Du har de største ballene, det har du jo mest sannsynlig også. Ja, antageligvis. For jeg har ikke jeg har sett deg i skrittet, som man jo gjør innimellom. Jeg kikker deg i skrittet noen ganger. Altså, for det, altså, alle gjør det, føler jeg. Så jeg har ikke tenkt liksom, han har monsterballer. Nei, men kanskje han iser inn før han tar av seg klærne på sats og så videre, sånn for ikke få de lange ballene. Eller iser inn der før jeg tar dangerbuksen på meg på morgenen. Ja, så du bare slenger nitpitt ned det når det går. Ja, ja, ja. Nei, det stemmer det. Nei, for dette er en sak som jeg sa til dere da den kommer, kommer den saken der igjen. For det er en av de sakene jeg er veldig glad i, for der skårer jeg, som dere nevner, veldig høyt. Men det er en sånn en sak som verserer sånn cirka hvert tredje år, riktig, eller noe sånt. Årssyklus. Ja. Føler du ikke jojo-årene? Nei, for når er jojo... Nei, for det var hvert fjerde, sa folk, men ja, så plutselig gikk det lengre tid i en periode. Det er altså den saken, den store lang ringfinger, store ballesaken, og så er det den saken der en fyr har han saksøkt et bordell fordi han ejakulerte for tidlig. Nei, han har jo bare bedt om rabatt, kraftig rabatt, fordi at han kom litt for tidlig da. Ja. Det kan hende at vi tar tak i disse sakene mer litt senere i sendingen, men send oss gjerne nyhetssaker som ikke handler om ball eller for tidlig ejakulasjon. 1987 koderesepsjon eller rr@nrk.no. Vi skal snart høre hvordan samtalen mellom deg og NRKs datasupportavdeling utspant seg. Ja, for du fikk med deg at jeg tok opp den samtalen. Ja, du tok opp samtalen. Fint. Vi skal høre den etter Team Me. Egil datasupport. Ja, hei Egil. Det er Bjarte fra DAB Plus kanalen P13 her. På Rabertis kjøstes. Gjør en golden for meg. Nei, du kan ikke få slippe det da. Gjør en golden for meg, så. Nei, jeg har ikke så lyst til det, Egil. Kom igjen, gjør en golden for meg. Golden, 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 golden. Ok. Rufles, den olympiske vinterlekeren Sachi, ass. Det er så jævlig bra, ass. Ternekast 7 på en rollespillterning, ass. Du, kjapp analyse av underholdningsavdelingen som konsept. Brett, bra og ufarlig familieunderholdning for hele familien, målgruppe fra 5 til 80 år og de med psykisk utviklingshemming. End of fadermaking story. Ja, men det er jo hyggelig at NRK som allmennkringkaster kan lage TV-underholdning for alle, da. Ja, meget mulig, men er en del av samfunnsoppdraget, Gollum? Nei, jeg vet ikke helt, jeg, altså. Ignorance is bliss, my precious friend. Ja, du har sikkert rett, Egil. Men du, nå til saken her. Jeg har fått en sykt treg PC her nå etter at jeg flyttet over til P13. P13, stolt. Over hva da? At vi er på P13 og sånn? Det er kult, det er gøy. Snikskryt? Nei, det er ikke snikskryt det. Her er det bare, nå har vi gått digitalt, liksom, bare DAB Plus har blitt høy på pæra, bare sjekk oss, vi driter i FM, bare, ja, vi er på DAB Plus, liksom, bare, ja, vi er lite rå, liksom, bare, hva er nummeret på PC-en din, Kjøttbøk? Det er 15578. Svar ja på det som kommer på skjermen din, ASAP, Sule. Ok. Du, hva er dette, du? Nå beveger jo musa seg av seg selv her. Windows fjernehjelp. Shh, I'm inside you, Gollum. Ja. Wow, her var det kaos, ass. Rett å lage en mappestruktur a la gammel mann. Kan det være point å rydde opp litt og lage undermapper, eller? Nei, ikke. Wow, kul skrivebordsbakgrunn. Er det Linny, eller? Ja, det er Linny Meister, ja. Men ikke, du trenger ikke gå... Sweet, skal jeg sjekke søkehistorikken din nå? Nei, ikke gjør det, Egil. Du trenger ikke gå inn der. Det er ikke det som er problemet. Ja, det er funny. Skal vi se, jeg bare sjekker her, da. Ok. Who is Jennifer Lawrence? Jennifer Lawrence nude? Jennifer Lawrence naked? What is iCloud? Download nude pictures of Hollywood female movie stars. Nettbank, sparebank, en SR-bank. Ja, men Egil, dette er konfidensielt, tror jeg. Dette er jo min private jobb-PC. Vel, strengt tatt NRKs eiendom, og jeg tror ikke det er meningen at du skal lagre nakenbilder av Jennifer Lawrence i en egen mappe under bilder på deskoppen din, eller ha eksplisite bilder av Line Meister som background picture. Jeg vet ikke om det er helt at det er NRKs etiske retningslinjer, men fuck it, jeg skal ikke slå dere til min sjef hvis du gir meg en liten Gollum.
Kom igjen da, Bjørte! Altså... It's just pride fucking with you! Men kan du gjøre PC-en min raskere nå, eller Egil? Jeg må kjøre en diskfragmentering, og det kan jeg ikke gjøre via fjernhjelp, så jeg kaster meg på sparkesykkelen og kommer opp og kikker på det. Dobbelt cortado med sojamelk. Nei, takk for alt det. Men du trenger ikke komme opp, Egil. Kan du ikke bare gjøre det? Late, horny old face! Nei! Ja, jeg regner med at de fleste har fått dekket sitt A$AP Rocky, Kendrick Lamar, Joey Badass, Yellow Wolf, Action Bronson og Big Dose med denne låta One Train. Egentlig 6 minutter og 12 sekunder lang. Vi tok den etter litt før 4 minutter, fordi vi tenkte at den... Jeg vet ikke om det var en historie de prøvde å fortelle der, som var veldig spennende på slutten. I så fall bør vi beklage det. Ja. Men det er altså hip-hop, don't stop, og kjempebra, men 6 minutter blir litt for langt for oss. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke de hip-hopperne er flinkere til å legge inn bare sånn streite gitarsoloer inn i låtene sine, sånn at det går noe for oss som jobber i radio, og bare feide det der. Ja, for det er lett å feide på gitarsolo. Ja, det er mye lettere det enn å feide midt i prat. Hvis du liker gitarsolo veldig godt da. Men jeg gjør det blant annet. Ja, jeg er helt enig, jeg liker det samme selv. Så, men at det er, jeg tror det er vanligere liksom, å ta en låt i radiobransjen. Ja, dessverre. Jeg husker det fra rett før jeg begynte i radiobransjen, da elsket jeg gitarsolo over alt på jord. Jeg kjøpte blader med noter og tablaturer til gitarsolo. Ja da, hvor det var masse sol, du kunne spille den soloen, ja. Kjent solo. Å, nå kan jeg den soloen, og får endelig forklare hvordan den soloen fungerer. Mm. Og så kom han og begynte å høre på radio, og soloene var liksom, det var det minst viktige sangen. Ja. Og det er forferdelig. Apropos sol, altså solor, så var jeg på den Queens of the Stone Age-konserten på Øya-festivalen i sommer, og da husker, var det han Kim Klev, tror jeg det heter, som var musikkanmelder i P3.no. Han liksom kritiserte han trommisen, jeg tror han var veldig god trommis, jeg husker ikke hva han heter, men han var veldig god trommis som var med Queens of the Stone Age da, og han hadde liksom mot slutten så hadde han en trommesolo, som jeg synes, altså, jeg spiller sånn som du ville. Altså, klassisk trommesolo. Ja. Som var til noen minutter, som jeg, altså, er du harde med en dritgod trommis? Hvorfor skal ikke han få lov til å brillere litt? Og så Kim Klee bare, gammeldags trommesolo. Det er jo dritkult. Ja, ikke sant, det er mange, poenget med trommesolo, det er bare viktig at de ikke forlanger, men at trommesolo er jo dritkult. Så lenge det er imponerende. Enig, Stella. Så gjelder det da å lage en dramaturgi på trommesoloen din, at du begynner litt sånn, dum. For det er ikke så imponerende. Nei, også, nei, men så skal du gå fort eskalere til å bli sånn veldig... For det begynner ofte med... Ja. Og så er det, og så jubler man. Ja, og så stopper man igjen. Ja. Og så er det, Og så var det Og da blir det kanskje fort å klappe. Klappeklappe litt. Ja, det er en oppskrift på hvordan man lager en god trommesolo, og det er bare en måte å gjøre det på, og ja, kanskje det er kjedelig for unge folk, men for oss gamle er det gøy. Du spiller jo i et band som får flere og flere spilljobber nå. Heter det Bjarte Tjøstheim sin Experience nå, eller? Nei, nå heter det Bjarte Tjøstheim Experience. Ja, for det var Knut Hendrix, som det het før, Inexperience. Han er Inexperience, men Bjarte er jo da Experience. Har du på disse giggene dere skal ha, du skal ha på John Dee blant annet, går han og kjøper billetter ditt, eller? Ja, jeg tror det, ja. Jeg lov å si det her. Ja, men det var lov å si. Ja, en av Norges største altså mediepersonligheter skal spille trommer på John Dee. Klart man må, det er breaking news. Ja, jeg tror du kan kjøpe billetter. Men har du utviklet en trommesolo? Kan du lage det? Kan du gjøre det? For meg? Ja, for deg kan jeg gjøre det. Ja, det kan jeg gjøre. This one goes out to Stony. Jeg mente at jeg bare skulle spille den bare for deg. At jeg skulle spille den bare for deg, Sten. Nei, men det, jeg kjenner mine begrensninger, så jeg tror jeg ikke skal spille. Eller kanskje ikke. Jeg kjenner mine begrensninger, ja. Du er veldig god på å kjenne dine egne begrensninger, Bjørte. Vi skal til Aktualitetsmagasinet. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. 6. desember altså spiller Bjarte Tjøstheims er det Bjarte Tjøstheims Experience? Bjarte Tjøstheim Experience. Ja, på John Dee, kjøp billetter nå. Jeg vet ikke om det er lov, det må jo være lov å si. Ja, det finner ikke særlig penger på det. Nei. Det går ikke til et veldedig formål. Den går til Bjørte. Det går til veldedig formål. Hvorfor går det aldri avkortet til et veldedig formål? Det er administrasjonskostnader. Ja, men de sier aldri avkortet.
Nei, det, nei, det, nei, men det kan jeg godt si. Det burde du si. Vi skal starte med en sak her som vi har fått inn fra vår kjære venn Bobby Student. Hei, Bobby. Hei, Bobby Student! Eller så heter han bare Bobby, og så står det, han burde tatt det komma der. Bobby, komma, student i 69-stilling. Ja, for du tror ikke han heter sånn student som i Espen Thoresen, vær så god takk for i dag, god aften, god kveld. Altså, du regner med at du skal studere så lenge at du bare, jeg kaller meg bare Bobby Student, jeg, ja, døper meg om. Ja, det kan gå til henne. Men trenden er litt forbi, føler jeg. Ja, kanskje like greit. Ja, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Vi, han sender oss en sak, og i mailen så skriver han: har dere noen rutiner på offentlige toaletter? Hvordan forholder dere dere til offentlige toaletter? For det har kommet en sak inn på klikk.no/kvinneguiden, og det må være nyheter det også, det synes i hvert fall jeg, om at det er mange, mange jenter som er redde for å sette seg på offentlige toaletter, fordi de tror at de skal få kjønnssykdommer, at det kommer bakterier inn i tissen og rumpene deres. Og hva tror dere? Tror dere at det kommer bakterier og kjønnssykdommer inn i rumpen dere som sitter på offentlig toalett? Jeg har vært veldig redd i mange år for hva det er, om det er noe som det finner. Altså, jeg skjønner at normalt sett så er det ingenting som ikke... ikke slå i mikrofonen. Vi jobbet i radio i 15 år, vær så snill. Jeg går ut fra at normalt sett så er det ingenting som kan krype opp i rumpa mi. Men jeg tenker, når unntaket er der, når det er noe krypbart som faktisk kan krype opp i rumpa mi, så jeg er jo litt påpasselig. Og da jeg var på et toalett i en av de største byene i Europa, nemlig Paris, for litt siden, så var jeg på et toalett på et respektabelt sted, hvor det hadde unnlatt å ha ekstra ring. Det var bare det glatte porselenet. Nei, du kødde, er det mulig? Jeg satte meg. Gjorde du, satte deg på selve porselenet? Jeg følte litt at det var litt den europeiske måten å gjøre det på. Jeg tror ikke at man, naiv nordmann fra Norge, tror at det er den europeiske måten å gjøre det på, sette seg rett på porselenet. Det var et respektabelt sted i et respektabelt distrikt. Hva, hadde Michelin-stjerner? Nei, så langt ville jeg ikke gå, men de hadde et utsmykket toalett med kunstverk og det hele. Men var det ikke en feil, eller var toalettet bare sånn at det var rein porselen? Det var ikke to pearls som du egentlig skal stappe den ringen opp i. Nei, det var ikke... laget for å være på denne måten. Men det er noen som skriver her, er, tanken på å legge lårene ned der tusenvis av andre nakne romper har vært, er for mange motbydelig, men er det egentlig verdt bry, altså å sette seg på huk da, som melkesyra jobber i knærne, ikke sant? Ja, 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 ja. Da sier ekspertene, de er klare i sin tale, nei, det er ikke noe farlig, man kan ikke få AIDS, gonoré, herpes og så videre av en doring. Men en ting man ikke vet, hvis man for eksempel da er ung kvinne, man er ute på byen, og så må man på toalettet, og man vet jo ikke at om senere på kvelden så skal noen slikke baksiden av lårene dine. Det kan jo skje, og da går det utover vedkommende. Ja, men jeg har hørt også at det skal være mindre bakterier på en doring enn på en brødfjøl, at det er sånn helt sjukt mye. Hvis man skal slikke baksiden av lårene til en jente, så spiller det ingen rolle om det sitter på do. Eller gutt, absolutt. Takk for at du hjelper meg. Men jeg mener bare, hvis du hadde stått overfor en situasjon, Bjørte, hvor du skulle slikke baksiden av lårene på en jente, og så sier hun rett før du setter tungen til kjøttet, så sier hun, jeg har sittet på flere offentlige toaletter i dag. Hadde du ikke kvitt deg for å slikke baksiden av lårene? Jo. Du har jo alltid sånn antibakke i lommene, kan du bare tørke den av. Det er riktig, for at hver gang jeg setter meg ned på et offentlig toalett, eller jeg setter meg aldri ned på et offentlig toalett, før jeg har tørket av ringen skikkelig med papiret. Nei, det er så du gjør det. Men antibakke ikke ringen? Nei, ikke antibakke ringen, nei. Jeg spytter på den, og så tar jeg dopapir, og så... Åja, du gjør det, ja, du spytter ja nettopp. Men jeg har noen ganger vært redd, eller blitt engstelig der jeg har vært uheldig, og strøket liksom, kom til skade for å stryke penis, og i det reise meg bort i ringen, eller bort i skrapet. Ja, så jeg tenkte, shit. Litt sånn som en fender som trekkes opp på siden av båten. Ja. Og så er det en sånn skarp kant der. Nei. Ja, og da har jeg tenkt sånn, jeg må hjem og selve penisodet ditt har hengt igjen, altså at du har trukket forhånden tilbake, at penisodet har hengt igjen i, på den kanten. Sånn at man setter meg litt ned igjen for å avhuke den før jeg reiser meg opp igjen. Har dessverre ikke skjedd. Men noen ganger når du er sint, så må jeg røske til falkene! Og der er vi heldige som er europeiske menn, for i USA er det et kjempeproblem, for der er det jo omskåret stort sett hele bunten. Der faller det masse plommer ned i toalettet. Vet du hva? Faller ikke langt fra, ja, ikke sant? Heldigvis er vi på da pluss. Heldigvis. Ok, men ikke noe å være redd for, altså, jenter. Det er ikke noe særlig bakterier å bry seg om, og heller ikke noen kjønnssykdommer eller lopper som kommer inn i... Kilde deg. Nei, Kilde Kvinneguiden. Klikk på den og Kvinneguiden. Okay. Eller Herreguiden, som har blitt intervjuet i denne saken. Ja, ok. Ja. Jeg kan ta neste sak, hvis du vil, Steina. Det vil jeg veldig gjerne. Den kommer fra Jon Fredrik. Hei, Jon Fredrik! Hei, Johnny! Han viser til en sak i Dagbladet som skriver at norske veier...
norske veier er på nivå med Albania og Elfenbenskysten og Pakistans dårligste veier. Ja. Eller de vanlige veiene der, da. Men våre norske veier... Er det så dårlige veier der, da? Vet du det? Nei, ja, men de mener at de dårligste veiene her, eller mange norske veier, er så dårlige som de. Ja, det er en del dårlige norske veier, men også samtidig også noen veldig fine norske veier, synes jeg. Ja, men det er det absolutt. Men det interessante er at uansett når alt er dritt i Norge, så kommer alltid Albania først. Ja. Ja. Det er alltid Albania, man sier elektrisitetsopplegg i... Elektrisitet. Elnett, det er spray som du bruker for det. Det er merkelig at det heter noe så likt som elektrisk nettverk. Aserbaidsjan, Surinam, Albania, Indonesia, Elfenbenskysten, Pakistan, India og Etiopia har samme nivå på veiene sine som Norge ifølge da en rapport, ja. World Economic Forum. Mm. Har man da reist rundt og sammenlignet alle veiene og så sett hvor vi kommer ned henne på? Nei, det er nok forskjellige inspektører, og så har de noen kriterier de går etter, og når du sender inn til det sentrale registret, så klarer de å lese ut av det de har observert. Og så får du svar tilbake. Kanskje det er litt sånn at ok, Norge tar en for gjengen, liksom. Altså, den der tar vi også at myndighetene, altså veimyndighetene i Aserbaidsjan, Surinam, Albania, Indonesia, Elfenbenskysten, Pakistan, India og Etiopia kan si sånn, klager på veiene. Vi har like gode veier som i Norge, ja. Verdens rikeste land. Kjempegodt poeng. Ja. Starte en kronikkkrig av en annen verden på Elfenbenskysten, eller i Elfenbenskysten, som det strengt tatt heter, for da sier de sånn, prioriterer vi riktig bruk av pengene nå som vi lager like fine veier som Norge, og vi har så mye fattigdom og korrupsjon. Men det er en annen som heter Pøre Kjepp, som egentlig heter Kyre, som er en veldig god venn av Radioresepsjonen, og han har hjulpet oss mange ganger. Han er veldig grei og snill, han har vært på show, og han bidrar ofte. Han skriver her, er det ikke flaut at vi har like dårlig standard som UV-børn? Jo, like dårlig standard som land som mottar uhjelp fra oss. Tenk deg det, at vi gir uhjelp til land som har like bra veier som oss. Ja. Det er litt ironisk. Ironisk og tankevekkende, ja. Jeg hadde ikke noe mer på den. Nei, vi kan bare la den ligge litt i den. Sånn. Er det pause nå, eller? Nei, vi skal tenke litt på dette nå først. Ok. Deppers. Ja. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fra Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Jeg får alltid sånn vond følelse inni hjertet mitt når vi spiller Depeche Mode. Vi spilte Precious her. Fordi det må ha vært på slutten av 80-tallet, brukte en del av Operasjon Dagsverk-pengene jeg hadde tjent til å kjøpe Violator med Depeche Mode. Det var jeg og Bård Sundar. Hei Bård, hvis du lever eller er. Vi tømte ut en... god sum, altså en CD. Det er ikke så vanskelig, skjønner du, selv om du har den der fra bøssen, tok ut penger fra den, og jeg tenkte, shit, jeg vil ha Violator-albumet til det personen, det har jeg alltid ønsket meg. Kjøpte det, har hørt masse på det. Ja, heldigvis, har det fortsatt. Og så har jeg da, men får alltid en sånn vond følelse inni meg, at jeg har tatt penger fra, gudene vet hvor de penger skulle gå til, men sikkert noen... Det er ikke for sent å gi de pengene tilbake. Jeg ser jo stadig vekk, nylig var det jo en eller annen sak, fyr som hadde kjole, et eller annet greier, og så ga han tilbake igjen pengene han hadde angret seg for han hadde gjort det. Men du er ikke sikkert du angrer da. Jeg tror, jeg har angret, nei, jeg har ikke angret, jeg bare har vond følelse inni meg. Ja, men jeg tror de angrer. Jeg mener, Bjarte, at Steinar, han har faktisk ikke noen sjans til å rette opp i dette problemet. Ja, han kan rette opp sin egen karma, men du kan jo se for deg hvordan det er når alle disse familiene som bor i disse leirehyttene i Etiopia, løper etter Hercules-flyet som steiler, og så sklir masse rissekker ned som deiser i bakken, og alle familiene grafstyrer seg hver sin rissekk, mens den siste familien da, de fikk ikke noen rissekk, for det manglet en. Det manglet de 149 kroner som en CD kostet da. Ja, og en rissekk også koster det cirka noe sånt. Noe. Kanskje enda billigere. Men den fikk ikke de. Det er to familier da, som ikke fikk. De sulta litt ekstra. Det kom et nytt Hercules, fordi prøver jeg å rettferdiggjøre opp i huet mitt da. Men det er forferdelig. Jeg husker ikke hvilken CD min venn kjøpte. Så han kjøpte CD, og det er to rissekker, det er to familier. Ja, men han hadde jo sin egen bøsse. Altså, det var ikke fra min bøsse det. Takk for deg, Steiner, hvis du hadde gått ut nå og så sagt at Operasjon Dagsverk, her er de 140 kronene jeg tok. Ja, men jeg husker at det var sånn grense at man måtte samle inn hvertfall 200 kroner, mener at det var sånn 350 kroner på det, så jeg tok ut sånn nøyaktig. Jeg skal ikke si at jeg ikke har gjort det samme, men det klandrer jeg Operasjon Dagsverk litt for, fordi de hadde ikke bøsse tilgjengelig for meg, og da sa de, du kan bare legge ned en bøsse når du kommer tilbake, og da tar jeg overskuddet, som jeg kaller det. Jeg har en annen, jeg må innrømme, når jeg jobbet opp arbeidsuke på ungdomsskolen på Oluf Lundsen i Kolonsk, at det så... Hei, Oluf. Så dere spyttet på kyllingen?
Ja, shit, det også. Men det var noe annet, for jeg drakk øl. Jeg drakk sånn gulløl. Ja, altså bak, for jeg, du var sånn der. Det var jeg og Carl Bore, altså han advokaten. Ja. Vi fikk arbeidshus på Olof Lundsen. Ikke så opptatt av lov og rett på den tiden? Nei, jo, men han var greit, for han fikk sånn der bolletjeneste. Han skulle bakke boller og sånn, butikk bakte boller og brød. Ja. Mens jeg måtte, hun ene som jobbet der, sånn, Steiner, du er stor og sterk. Du må hjelpe til her på lagret. Og da husker jeg ble så stor i hvert fall. Ja, og det var jo for så vidt sterk også, ja. Absolutt. Men da husker jeg bare ølkasser, så tenkte jeg, da drikker jeg øl også. Så hver dag så drakk jeg øl. Akkurat som en litt sånn militariaktig type bak. Ja, men tror du ikke de har hatt et møte bak der i butikken og sagt at ok, det er Steinar Sagen, de ser på CV'en, han er bollekonge. Tror ikke det er smart økonomisk av oss? Jeg var jo bollekonge allerede da, ja. Ja, til de skal plassere deg opp i bolledeggen og alt det samme sånn. Hvor mye svinn tror du ikke det hadde blitt der da? Ja, det er sant. Du er jo ølkonge av alle matvarer, du. Digg-kongen, vil jeg sagt. Ja. Ritzkrakkerskongen. Ja, ja. Ja, okay. Altså, hvis det trengs en konge, så stiller du opp. Ja, absolutt. Pølsekongen. Kan jeg ta en sak som har blitt sendt inn her, for å være litt på ballen, absolutt, som mange sier. Mm. Og det er Stian Georg Bjerkebakk Vestin som har sendt inn denne e-posten. Hei. Altså, den Espen Thoresen, vær så god, takk skal du ha, var ikke over allikevel. Nei, men han her tror jeg er altså, den siste greven av Norge. Eller ja, det kan du sadle ut, dette. Ja. Det er ikke sånn ordentlig adel her i Norge, sier han. Han skriver, nei, vi har en greve, og han bor vel i Frankrike nå. Ja, sier du det? Ja. Ja, nettopp, jeg har en greven selv. Ja. Jeg skal lese hva han har skrevet. Han sier det er semi-aktualitet, men jeg tror det er litt fiffig aktualitet også. Mm-hmm. For han skriver, hva synes resepsjonistene om Oslo-ordfører Fabian Stangs damage control i sosiale medier? Og dette tror jeg er litt gøy med å ta det opp nå, etter at saken har lagt seg, fordi Fabian Stang, han var veldig proaktiv, mm-hmm, og var ute og la seg flat med en gang, fordi han hadde fått en fyr til å male hytta si svart, eller beisen da. Ah, så svart hytte, ja, er det liksom... Nei, altså, hvorfor jeg sa svart, det vet jeg ikke. Jeg så bildet, den var svart. Var det svart også? Ja, den var svart. Altså, jeg skal male hytta min svart, så bare hytta ble svart. I overskriften i VG så sto det malte hytta svart, og da håper jeg journalisten også så at hytta var svart. Ja. For at, altså, det er jo gøy her, da. Ja, men det er veldig mange hytter oppe av Skjeikampen som er svarte. Men hva mener vi om hans, på en måte, damage control, ja? Mm-hmm. Ja, Stian Georg Bjerkebakke Vestin var ikke helt ferdig. Han skriver, er det en fare for demokratiet og eller for journalistikken, slik eminente mediehåndteringseksperter mener. Mm. Hva synes dere om mediehåndteringseksperter i tillegg? Men derfor, det er jo en sånn kjent sak jeg leste, var i forbindelse med en, var det Knulledokkegate da? Nei, det var noe annet. Noen som skrev sånn der, at folk, politikere sånn som dritsjøt, de legger ut sånne beklagelser sånn i halv sju-draget fredag ettermiddag, for da har avisen gått i trykken, og da er det en sånn deadline og sånn, og så, sånn at det skal liksom roe seg i løpet av helgen, så er det, klarer de ikke å lage noen nyhetssak om det på mandag, ikke sant? Nei. Jo, dette her leste jeg. Ja, det, men nå har du nettet da, det ødelegger jo litt for den strategien. Ja, men det er sånn, hvis han... ja, men allikevel, du kunne sluppet det på nettet, men det er sånn som man vil ha i papiravisen. Ja, det er altså kanskje det, ja. Eller VG Plus krever innlogging. Så man tar jo på en måte liksom brodden av ting ved å kunne gå ut. Beklager at jeg fikk endte å male hytta mi svart. Ja, og det var også halv pris. Han betalte 42 000, tror jeg, for den svarte jobben, og nå må han da ut med over 80 000 for å få malt en hytte, og det synes jeg er jævlig gøy. Ja, men jeg skjønner ikke at han kan ta den sjansen. Han er til og med jurist, fyr. Ja, og så tenker jeg, ok, jeg vil være en av folket, er det derfor han maler hytta si svart, for liksom, ja, han vil være liksom en kuling som liksom, ja, det er ikke så nøye, og bla bla bla. Stiv kuling. Hei, Stiv. Men ellers så skjønner jeg ikke, hvis at dette er, jeg vet ikke hvor langt tilbake, er det 80 år siden dette skjedde? Eller er det bare, for hvis han liksom var i den posisjonen som han er i nå, og det skjedde liksom nok så nylig, skjønner jeg ikke at det er mulig å ta den sjansen. Men Fabian Stang, han er jo sånn, litt sånn som Albert Nordengen var, som var ordfører i Oslo tidligere, og så har vi hatt noen mellom der sikkert, men jeg husker ikke. Ja, hun som var et bein var jo også ordfører i periode. Ja. Han Marit Sæbønnes. Ja, riktig. Men de er, jeg kan bli ordførere, tror du. Ja, absolutt. Men de er jo ofte litt sånn mer sånn gallionsfigurer. Albert Nordengen, jeg vet ikke, han var noen særlig politiker, og Fabian Stang er altså mer sånn her å gå ut og sier at ting er trist, og sånn, hvis det er noe som trist som har skjedd i Oslo. Hvis det er noe som er bra, og hvis det er urettferdig, så kan han si det er urettferdig. Men han er god verbalt, men han er ikke noe sånn luring, tror du? Nei, han er ikke noe luring. Han er ikke luring. Nei, det tror jeg ikke. Han er slu, ja. Er du gæren? Han er jo jurist. Han vet jo alle farene ved å male denne hytta svart. Tydeligvis ikke, ja. Nei, men han tok en lorsom. Det som var gøy var jo at håndverkerne i dette tilfellet, han hadde sett en annen hytte som
han syntes var veldig fornøyd med malejobben der, og da sa, spurte han hytteeier, kan jeg få låne din maler? Så han, ja, gjerne. Og så ringte jo VG til maleren, og maleren sa, jeg så mer på det som en vennetjeneste. Men det gjorde ikke Fabian Stang, så de hadde ikke samkjørt historien riktig, sin. Riktig, men det hadde vært fantastisk, og det, jeg, nå vet jeg ikke, men det var maleren også svart. For det hadde vært malt, svart mann malte hytta til Fabian Stang svart. Da er det verdt det da. Da synes jeg samfunnet burde ta den kostnaden. Ja. Men jeg ville, hvis det var skattetaten, så ville jeg ringt til naboen også, da, som hadde fått malt hytta si før den tiden. Det er ikke dumt. Ok, ferdig debattert. En sak til. Vil du ta den penissoppsaken, Bjørte? Nei, jeg har ikke noen penissoppsak, men du tar penissoppsak. Jeg har en annen sak, men vi kan ta den senere. For det er i trønderbladet.no /nyheter/article og så videre. Der har vi, altså, vi har fått inn denne saken fra han som kaller seg Tore Bukk. Han var vel med i program i går også. Ja, det var han. Og han skriver her, eller overskriften av denne saken er sjelden penissopp vokser i hage på Hovin. Og så er det en som heter Hans Andreasen som eier denne hagen. Han sier, jeg trodde først det var godteri eller skumgummi. Og godteri, det kan man jo... Altså, men i hvert fall så er det denne veksten kalles... han har flere navn faktisk. Den ser ut som en liten hundepenis. Men det gjør jo alle sopper. Ja, store eller små hundepeniser? Nei, det har på en måte ikke... Det er altså en vanlig hvit fluesopp, så er hva jeg sier, ollånet relativt formidabelt da. Ja, er, altså en parodisk ålån, vil jeg si det. Ja, det vil jeg absolutt si. Karikert. Det var en i militæret som hadde såpass... Men nei, som en fluesopp! Ja, hvit fluesopp. Ja. Men i hvert fall, det ser ut som en liten larve eller en hundepenis. Ja. Greit, men i hvert fall, soppen har flere navn. Og her, altså, her er Liv Helene Vågland, som er journalist for denne saken i Trønderbladet. Her legger hun ingenting mellom. Det er Trønderblad som har laget en sak om en sopp på Hovin. Typisk Trønderblad. Men først, det er en Hovin i Trønderbladet. En annen Hovin. Navn, både hagestanksopp, og det er jo greit, prestepikk, men mest kjent er den under navnet penissopp. Kjært barn, eller kjær penis. Kjær sopp. Kjær sopp, ja. Kjære sopp. Piknavn, ja. Jeg får jo ofte, når jeg hører dette, så får jeg inntrykk av at dette må være den første soppen som noensinne ble oppdaget. Ja. For da tenker de, hva ser det ut som? Ser det ut som penis? Ja. Da heter den bare, hva heter det, den veksten der? Penis. Nei, det er bare penis. Og så kom det flere og sa, å, da er penissopp, og så må det da hete andre. Men denne soppen er... Sikkert som om at penissoppen kom før... penis? Nei, det er penis sant, så man må si penissopp. Penis kom først. Man visste ikke om det kom flere sopper etter hvert. Men, og uvisst om de brukte da sopper som på en måte det som i vår tid kalles dildos. Ja. Altså på den tiden. Det tror jeg bare ble prøvd en gang. Ja, så. Ok, den smuldrer opp. Ok, den smuldrer opp. Det er greit, men det gjør vi ikke det mer. Dette altså, det har blitt prøvd. Har blitt prøvd. Garantert. Dette er også livsfarlig for den... Ikke slå mikrofonen. For eksempel den katolske kirke som har fått mange anklager om mishandling av små barn, og det som kan ha skjedd var, hvis foreldrene sier, hvordan var det i kirken i dag? Da sier han, jeg måtte suge en prestepikk. Ja. Og da begynner du å rulle. Nei, det er det de ikke sier. Hva? Ja, men mamma, ja, hva? Og så starter ballen å rulle, og det blir et mediehysteri av en annen verden, men så har han bare søkt en sopp. Interessant, Hans Andreasen. Er det søkt? Ja, det var veldig søkt, så du mener at de fikk ikke høre historien fullt ut? Ja, det var hva? Var det søkt en prestepikk? Det skal vi ta tak i med neste gang! Da er det bedre å si, ja, ok, samme det, men i hvert fall, han som har denne hagen der denne penissoppen har blitt funnet, sier også, altså Hans Andreasen, han sier, altså, soppen er svarteliste, uønsket i Norge, vi vil ikke ha den, vi vil ha den vekk, men, fordi den lukter så vondt, og da sier Hans Andreasen, og så snakker vi om penissoppen her, hva lukter penissoppen som? Som rotten mus. Så ironisk går det om. Så ironisk kan være. Men da vil jeg si, hvis denne soppen lukter vondt, så er det jo bare til vaske den. Tydeligvis. Ja, med Asan. Jeg lurer på om det blir litt rundlurt, ja, men det er altså ja, det er ja, rundlurt, altså. Han har vært i kontakt med NTNU og sånn, altså det her skal være en skikkelig røddig sak, dette her. Ja, altså en penisopp som lukter rotten mus. Ja. For å kvarulere litt og gå tilbake til den katolske kirke, så stemmer ikke historien din overens, for det greiene problemet med den katolske kirke er jo at de ikke har tatt tak i saken. Ja, det er sant. Men de har døvet den ned. De ville rydde opp det på egen hånd uten å blande inn politiet og andre, men det har de da, synes ikke jeg de har klart på en ordentlig måte, for da må du bare gå ut og si det er sopp han har sugd. Ja. Men tror du Liv Helene Vågland som har skrevet denne saken her, altså, det første jeg tenker på, hvis det er noe som heter penissopp, sopp som lukter rotten mus, altså, det er helt åpenbart hva jeg tenker på, men tror du, er det noen mennesker som er sånn at de ikke skjønner den? Jeg tror ikke hun har tenkt på det. Jeg tror ikke jeg. Nei,
det på det i det hele tatt. Det er helt fantastisk. Jeg har lyst til å tenke mer. En liten musikalsk pause trenger vi nå. Jeg holder på tisse i bukse. Ja. Gjør du det? vi skal høre Heim, vi. Dette her er My Song 5. Tidens morgen. Kan man være en heimejente hvis du bor i samme byen du er født, men du har flyttet fra den ene siden av byen til den andre? Nei, den var vanskelig, den dette der. Jeg skjønte ikke hva du sa, men det var det som var problemet. Tidens morgen. Hverdager fra 7:30 til 9 på NRK P13. Tom Waits, Jockey Full of Bourbon her i RR på NRK P13. Hyggelig at du hører på, kjære venn. Og som du sa, Tore, eller hva sa du til den låten her? For det synes jeg var godt sagt. Ja, jeg sa at dette var en av låtene som ikke kom med på Pulp Fiction soundtracket, ja. En av boblerne. Ja, den er litt for spak på en måte for Pulp Fiction soundtracket. Ja, men helt riktig lyd. Ja. Koloritten er der, men det var ikke så tight og kjapt og artig som Tarantino ville ha det. Nei. Tom Waits, jeg tenker alltid på Trond Fausa Ørvåg når jeg får høre Tom Waits. For det er Fausa. For det er favorittbandet hans, eller favorittartisten hans. Og jeg fortalte denne historien her da vi var på besøk hos Heidi Marie før vi begynte å radioresepsjonen her på NRK P13. Men jeg har lyst til å ta den allikevel, for det var under innspillingen av Lillehammer at jeg ser at det er en statist som ligner veldig på Dave Grohl fra Foo Fighters. Og så sier jeg til Trond sånn, Trond, du må se, Se hva statisten har lignet på Dave Grohl, hvorpå Trond sier, Dave, nei, Dave Grohl, han vokalisten i Foo Fighters. Og da tenkte jeg, ok, han er på siden, kulturelt på siden, som jeg kaller sånne folk. Altså i hvert fall populær kulturelt litt på siden. Veldig god, morsom skuespiller, på alle måter suksessfull, tjener veldig mye penger. Gjør han det? Og gjør det, ja, nettopp. Ja, tjener veldig mye penger. Gifta seg nydelig, så vidt jeg har forstått. Gifta seg nydelig. Jeg var der, ja. Ja, du var der, ja. Også så god, holdt på det italiensk dress og greier. Ja, nok. Jeg så det i sladderpressen, at du hadde sagt til pressen, du har spurt hva du har på deg, en italiensk dress. Men poenget var ikke sånn spørsmålet ble formulert, fordi skjønte jo det, å herregud, min mote-Sonja. Var min mote-Sonja? Nei, det var ikke selve Sonja, men en utsendt fra min mote-Sonja. Min favoritt-Sonja. Og så spør de sånn, hva er det du har på deg? Eller hvor er dressen din fra? Og så tenkte jeg, jeg har kjøpt den, jeg vet ikke hvor den, altså, vet ikke hvor den er, hva slags merke det er. Ja. For jeg sjekket liksom. Har du ikke sjekket hvilken merke det var? Jeg vet at du er opptatt av klær, Bjørte, siden du ikke er barn, så er du vel opptatt av hva du har på deg. Men i hvert fall så kjøpte jeg den dressen, jeg synes den var fin. Ja. Og den hadde passet dyr, tenker jeg, da må du sikkert holde en viss kvalitet. Ja. Men så spurte jeg, hvor er dressen fra? Så Italia, sa jeg bare for å være morsom. Det er jo det samme som å si at det er italiensk. Steinar Sagen kom i italiensk dress, og det er ikke helt riktig, for den er fra sånn Frisli eller noe sånt, tror jeg. Frisli? Ja, ja det heter Frisli. Det er et sted i Italia. Frisli! Nei, skjønner du. Akkurat som Follestad! Men ja, også et sted i Italia. Herremagasinet! Eller Vikk! Ja. Eller Dressmann. Ja, altså, Dressmann i Italia. Du visste at Vic står for Very Important Customer. Nei, er det sant? Ja, sant. Flaut. Altså, det blir ikke flaut, jeg tror det er slutt på Vic også. Jeg kan ikke huske å sette det på det. Nei, Vic, jeg har sett det noe nylig. Ja. Hvis du får dårlig service. Hvis du får dårlig service på Vic, så er det å si sånn, altså, det er jeg som er Vic'en her. Ja. Ikke glemme hvem som er Vicken, ja. Vicken har alltid rett. Vicken har alltid rett. Ja. Er det jeg tenker når jeg hører, er det noen av dere som tenker at Tom venter når du hører Tom Waits? Nei, shit, jeg har ikke tenkt nei. På det. Jeg har alltid tenkt det. Akkurat som, ja. Kommer det på andre som har verbe som navn? Peter Late. Ja, men han vet ikke hvem er. Det er ikke Late, det er ikke et verbe heller, for så vidt. Nei. Peter Late, hvem er Peter Late? Nei, ja, det er bare fant på. Ja, ok, og så var det ikke et verb. Nei, okay, nei. Nei, det er litt synd. Tenk å gå videre. Jo, men jeg følte meg. Jeg skal se en verb som navn, Sagen. Sager, kunne det vært. Sager, ja. Skagen, som vi kaller oss. Nei, jeg kommer ikke på. Jeg har min er jo Tom Waits. Du er din Tom Waits, ja. Du har funnet egen. Kan jeg bare kjapt minne om, sånn at folk ikke skruer av fordi det er så kjedelig, at det kommer en ny post etter hvert, som heter Yrke ditt, hvor jeg skal få dere til å forklare meg hvordan et rimelig normalt yrke fungerer, i og med at det er egentlig, i bunn og grunn, litt gåtefullt, dette yrket. Heldigvis så er vi ikke så kunnskapsrike i dette programmet at vi liksom har dreisen og kan alt, liksom, for da hadde den posten blitt veldig kjedelig.
Så, men alt dette er jo basert på... Det er jo en sånn tom, altså, Numis og Rønnis idé, dette her. Alle våre ideer er Numis og Rønnis ideer. Vi er ikke noe bedre enn de. Men ikke prøve å heve seg over de, bare fordi... Nei, jeg hever meg ikke over det. Jeg sier bare at det er en Numis og Rønnis, Numis og Rønnis idé. Ja. Og det er altså hvem som har stjert av hvem, det vet ikke jeg, men vi gjør i hvert fall så godt vi kan. Men det har Harald Rønneberg gjort i mange år, og det respekterer han for. Han har blitt et kjært TV-navn på å gjøre så godt han kan uten å ha særlig evner, da. Ja, men du har jo blitt et kjært radionavn, men du har jo noen evner, det, ja. Ikke noe, jeg tror Rønnis og jeg har vi, altså vi er jevnt på evner, tenker jeg. Men han spiller kanskje litt mer under enn det jeg gjør, da. Ja, han later. Han er mer ærlig. Ok, han, ja, nettopp. Jeg vil også bare si da at det fascinerende med dette er jo at det bygger jo da på fordommene man har til dette yrket. Ja. Og det gjør det kanskje komisk for folk å høre på. Ja, det er i hvert fall det som er håpet her. Ja, for vi er først og fremst et underholdningsprogram. Ja, kall det sågar et humorprogram. Mm. Og dernest... Dernest et samfunnsprogram som tar opp ting i samfunnet som er viktig å sette fingrene. Men de spiller vel også på det greiene det der med at vi alle tror vi vet hva de forskjellige yrkene der er, hva de holder på å gjøre, men så når det kommer til stykket, presset opp i en radiosituasjon, så er det faktisk ikke så lett. Ja. Så får vi finne på det hvis vi ikke vet det. Hva håper du ikke er portør? Vi får se. Ja. Ok, da tar jeg på meg brillene, og på skjermen rett over hodet ditt, Tore, så står det at vi skal spille Angel Olsen. Dette her er Forgiven / Forgotten her i radioresepsjonen på NRK P13, og hør på oss en drøy halvtime til. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se Trond Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Det er Aktualitetsmagasinet vi holder på med her i RR akkurat nå, og Tore, du har funnet en viktig sak i mediene, eller det vil si en lytter har funnet det for deg, og du har tenkt til å presentere det nå. Ja, det er Edvin Urkedal Koppen som har funnet denne saken i Bergens Tidende. Hei, Koppen. Toresen, vær så god, takk skal du ha. Ja, han var jo alltid veldig glad i Kopper da, så han slanger på det i tillegg til Urkedal. Mm-hmm. Han skriver i hvert fall kjære store Tore med følge, han adresserer meg først og fremst. Okay. I Bergen er en lettkledd kvinne observert på en malermesters bil. Ja. Dette vekker naturlig nok reaksjoner, skriver han. Jeg vil svært gjerne høre deres reflekterte meninger om saken og reaksjonene på den. Og han har lagt ved da et bilde av denne, det er en tilhenger til en malermester Hope, hvor det på en måte er en sånn, hvis du kjenner estetikken fra for eksempel Grand Theft Auto, den type tegneteknikk er blitt brukt til å tegne en stilig dame med brystholder og bukse, og så ser du også noe av trusekanten stikke over, og også capsen bakfram og en malekost i hånda. For maler med Hope AS, altså. Ja, med Hope AS. Og det er da en av våre... Hun holder liksom armen under brystene, så hun løfter brystene litt opp så du kan, for å fremme med cleavage, og hun holder vel noe i hånden der. Jo, det er en maleshost og et malespann i den andre hånden, ja, riktig. Ja, og så er det da vårt nemesis, Charlotte Myrbråten, som jobber på et bibliotek i Bergen, og som er en av jentene, disse fettjentene, som for øvrig, fikk jeg høre i går, fyller 10 år i år, og fett skal feire 10? Nå på lørdag. Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Hei! Alle i ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Hei! Håpken ikke nei og snur oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg av hjerte alle gode ting, og si meg så, hva vil du mer? Gratulere! Men Charlotte Myrbråten også fra Fett har reagert på dette. Aller først må jeg bare si, vet vi noe om det er malermester Hope der er bilder av her? Det er ikke malermester Hope. For i så tilfelle, det var et portrett av selveste malermester Hope, altså at det var en 25 år gammel, cirka veldreid kvinne med capsen bakfram og en bøtte og en kost i hendene, så da er det på en måte bare bildet av malermester Hope. Ja, og da, det går det ikke an å motargumentere med. Jeg synes at det kan være noe galt i dag. Men malermester Hope burde kledd på seg litt mer, hatt kanskje en litt lengre genser, så det er veldig mye hud her. Ja, men bildet er malt en dag det var veldig varmt. Ja, min mannlige intuisjon forteller meg at dette ikke er en tegning av malermester Stein Hope. Det er en tegning som Stein har brukt hatt på tilhengeren sin i 7-8 år, og som har blitt aktualisert nå i det siste. Jeg tipper deg i forbindelse med 10-årsjubileet til Fettjensen. Vi må ha noen masse saker nå i forbindelse med 10-årsjubileet. Ja, det vil jeg tro, for da kan jeg vise til at det er en stor oppsving nå i det siste, og kan ha det i festtalene sine nå på lørdag. Og det er da flere som reagerer, men Stein Hope sier at det er flere damer som jobber i hans malermesterfirma, som ikke har reagert noe særlig på det. Ja, det er litt
Og samme det, som Sofie Elise reagerer ikke selv på den gaten. Ja, nettopp, men ja, altså, så lenge andre reagerer, så da må det være lov å si fra. Ja. Og det er jo hennes demokratiske forbannet rett å gjøre. Absolutt, men det er noe jeg stusser litt på, for det er noe jeg holdt på med da jeg var yngre, og det er også, for jeg var ganske god til å, eller relativt god til å tegne da jeg var i tenårene, og da husker jeg tegnet nakne kvinner for meg selv. Og gjerne også altså, i eksplisitte situasjoner. Skjønner, Steiner. Og jeg hadde da evnen til å produsere noe på arket som gjorde meg selv altså på en måte seksuelt opplisset. Og jeg bare lurer på, dette er jo også bare en tegning, det er ikke, altså det er ikke en ekte kvinne, er det en videreutvikling av det, er det det du tenker på? Er det noen forskjell, altså hvis det hadde vært et bilde av en halvnaken dame der, hadde det vært noen forskjell, eller er det spiller ingen rolle om det er tegnet, men hvis det hadde vært tegnet litt dårlig da? Hvis jeg skal sette meg inn i fettighetenes situasjon, så bare en strektegning med runde... Piktogram, rett og slett? Ja. Nei, det ville man ikke reagert på. Jeg ville reagert mer hvis det var et bilde og ikke en tegning, for da kan man kanskje anse det som en viss grad av kunst. Hvis det var bilde og ikke tegning? Hvis det var tegning og ikke bilde. Men jeg vil også si det, du var flink til å tegne det da du var yngre. Jeg gjorde det også da vi hadde forming i 6. klasse. Så husker jeg at hvis jeg hadde litt viderekommende tegning, og da skulle man begynne å skyggelegge for å skape da dybde i bildet. Og da var jeg, som nå, obsternasi mot øvrigheten, som da var lærerne, og da tegnet jeg et par som kopulerte på det groveste, den såkalt hundestillingen. Yes. Men fordi det handlet om skyggelegging og det å skape dimensjoner i bildet, så aksepterte læreren at dette var et vel gjennomført forsøk. Hvorfor ikke, liksom? Ja, men jeg tror samtidig hun tenkte, bør jeg si fra til skoleledelsen hva det er som foregår, eller må jeg akseptere det fordi han er såpass flink til å skyggelegge? Hadde du et poeng der? Jeg poeng til det der, fordi jeg snakker om eksplisitt kunst, og hva er kunst, og hva er porno, på en måte. Så hva gikk jeg... Porno er jo teori, og så er voldtekt, det er praksis. Ja, ok. Men i hvert fall så du har porno, den pornoen som man finner på internett, sånn ren porno-porno. Ja. Og så har du den andre, den kunstpornoen, som på en måte er akseptert porno. For jeg gikk langs Parkveien her, bort mot liksom litteraturhuset der og sånn. Det er fornuftig å gå senere. Jeg gikk til bilen. Og på høyre side der, så var det åpnet en nytt sånn kunstgalleri. Og jeg trodde ikke mine egne øyne, men da lå det altså, og dette her var kunst, en kvinne, og sprikte, altså maleri av en kvinne som spriker, og jeg tenkte, dette tror jeg ikke noe på. Nei. Jeg tror hvorfor ikke at kunstnere lager sånne bilder? Men kanskje de lager de samme, med samme motivasjon som du tegnte da du var yngre? At de tegner det for deg selv? Ja. Men jeg tegnte ikke for å kåte meg selv opp, men jeg ble automatisk, altså jeg tror... Jo, det tror jeg var underbevisstheten som spilte deg et såkalt puss. Fordi hadde du ikke internet på den tiden, så jeg måtte tegne min egen porno. Ja, men du, og Tore sa tidligere her at han synes at du tegnte veldig, veldig fine bilder da du tegnte disse bildene til... Ja, for du, Tore, har ikke liksom benyttet deg av Steiner sin kunst? Nei, det har jeg ikke gjort, men det var fordi jeg var ikke klar over at han kunne tegne, for jeg tror ikke han har vist akkurat den eksplisitte kunsten til meg. Du sa jo at du hadde sett. Nei, jeg har ikke sett hans. Jeg bare nikket anerkjennende til at, ja, du gjorde det akkurat, ja. Jeg har ikke sett det. Han sikkert gjemte under sengen. Han pleier å legge pornobladene sine på den sengestammen under madrassen. Det ene jeg hadde... Ja, det ble fillet til. Ja, men det ble på grunn av gnissningen mellom altså, skuggemadrassen og sengeplankene. Men i hvert fall, så la oss si det sånn, jeg støtter Charlotte Myrbrotten fullt ut her, hvis det er noen som blir støttet av denne tegningen av denne veldreide kvinnen på Malmøstehope AS-container, så ja, men da får vi ta den vekk da. Ja. Da får vi ta den vekk hvis noen blir støttet av det. Eller gjøre det litt likt, så kunne de fått opp en lettkledd gutt ved siden av henne på andre siden av Malmøstehope. Det rettferdiggjør ikke det. Nei, det gjør ikke det, nei. Det er ikke greit. For det er altså seksualisering av gutten, ikke sant? De er jo for likestilling. Det er likestilling, Berte. Ja. Så du undertrykker mannen? Jeg lurer på, og jeg, for det er ikke alltid jeg merker at jeg gjør hersketeknikk, men var det å synge Hurra for deg til fettjentenes... Ikke si at det var sarkastisk, skal bli rasende. Ja, om det var hersketeknikk å synge... Ja, det var hersketeknikk. Var det det? For da får jeg bare beklage, for jeg er ubevisst hersketeknikk. Ja, men mye av hersketeknikken er nettopp det. Ja. Og da? Ubevisst, ja. Som snakker til politikere og sier sånn... kjære deg. Ja, kjære deg, Karl Ivar, du forstår vel det du også? Alle forstår jo det, det har jeg ikke tenkt. Nå refererte du til en veldig, veldig gammel politiker, Karl I. Hagen, som ikke lenger... Karl Ivar Hagen. Kjære deg, Hadia. Ja. Dette forstår du også, Hadia. Ja, Hadia. Da.
Er vi ferdig? Det som har skjedd nå er at det er to ting vi ikke tør å snakke om lenger, og det er muslimsk fundamentalisme og feminisme, fordi vi er redde for represalier. Ja. Og sånn blir vi kuet. Vi blir kuet i stillhet, vi gjør det. Altså. Vi gjør det. Men, sånn vil vi da tydeligvis ha det, altså samfunnet vårt. Tydeligvis. Vi skal høre Bendix. Dette her er Forsvinnet i radioresepsjonen på NRK P3. En knevlet redaksjonssitteren her nå. Veldig langt forspill på denne her, så vi kunne egentlig bare prate. Ja, det er masse tromming. Ja, det er sånn med trommingen da. Denne her likte jeg godt. Det var Bendik med Forsvinne her i radioresepsjonen på NRK P13. Og ja, det var en kvinnelig vokalist, selv om bandet heter Bendik. Hjertelig velkommen til neste post på programmet her i radioresepsjonen i dag, og det er en post som heter Yrket ditt. Og yrket ditt, ja, det handler om at en person, i dag meg, tar med et yrke som jeg gjerne vil ha en forklaring på hvordan fungerer i det daglige. Og dette for å se hva dere egentlig vet, og hvor langt ut på det egentlig kan gå. Jeg har denne gangen tatt med litt faktakunnskap, som vi kan gå litt etter i sømmen etter hvert. Ja. Og jeg vil også da være litt mer, hva skal jeg si, kryssforhørende i min stil. Jeg vil stille noen spørsmål for å få litt klarhet i hva man egentlig synes. Ja. Og yrket i dag er et yrke som faktisk ble tatt tak i veldig tidlig i sendingen av nettopp dere to, og det er yrket los. Og Bjarte, du er førstemann ut i yrket ditt i dag, og fortell, hvordan ser en loses hverdag ut? For det første så tror jeg de går i en sånn en vaktordning, sånn at de har morgenvakt, kveldsvakt, nattevakt og sånn. Også I det så sier du også at lostjenesten er noe som foregår 24 timer i døgn. Ja, det tror jeg det. Og så tror jeg de sitter på et kontor. Eller hvor er det kontoret? Det kontoret det ligger på kaien, for eksempel i Oslo, et sted, i hvert fall i nærheten av kaien. Eller kaien i Bergen. Eller kaien i Bergen, ja. Nå tok jeg utgangspunkt i hovedstaden Oslo. Og så har de en skipslogg der det står en sånn liste over hvilke båter som kommer inn av store fartøyer. På data. På data, ja. Fortrinnsvis svære båter, og så la oss si at Los Bjarte, han ser at ok, jeg er på vakten, Steinar da. Nei, det heter han Espen da. Espen da. Han ser at ok, nå kommer Vesta... Vesta Hygiea kommer inn, det er et svært tankskip som kommer, så skal legge sitt. Og hva gjør du da? Da hopper jeg i min lille båt. Bare du? Det er bare jeg sammen med det er en mann til. Jeg har en som på en måte kjører den lille båten, så kjører den meg ut til Vesta Hygiea. Før du går ut, så tar du på deg losjakke? Jeg tar på meg tekniske klær. Nei, jeg har mer tekniske klær, det er mer liksom moderne aktige klær. Jeg har kanskje en sånn litt kul cap på meg. Så hopper jeg om bordet. New York Yankees? Ja, litt aktig sånn, ja, det er mer sånn type cap jeg har. Så opp jeg ombord i denne båten, den kjører meg ut til Vesta Hygiea, som ligger flere kilometer utenfor Nautiske Mil, eller? Nautiske Mil utenfor Oslo-kysten. Ja. Og så kjører vi inn til, og så kaller jeg opp, vi har walkie-talkies underveis, og sier, hallo, det er Espen her, jeg kommer fra Oslo Losvesen, jeg kommer ombord, jeg er klar til å føre dere inn til Oslohavn, og de sier, hva gjør du da? Da kjører jeg opp langs siden på Vesta Hygiea, det ble låret ned en sånn Losbåten, den kjører gården. Jeg har klatret opp taustigen. Så det er en annen fyr som bor i losbåten din? Jeg sa jo det. Jeg har en annen som er sjåfør sammen med meg. Oh, ja. Så jeg klatrer opp taustigen opp i båten. Den lille båten, den kjører bare inn til Oslo igjen. Jeg klatrer opp. Hvorfor kjører du inn til Oslo? Skal ikke du ut av båten din? Nei. For da følger jo båten, det store Vesta Hygiea-skipet, det følger inn til Oslohavn. Så når jeg har kommet opp i styrehus, eller hva det heter, på Vesta Hygiea, hilser på kapteinen, styrmann og alt det samme sånt. Og så stiller jeg meg fremdags i vinduet der på... Styrer du på? Nei, jeg står bare med kikkert og kikker inn over Oslofjorden, og så sier jeg to pinner styrbord, to grader er det jeg sier, to-tre grader babord, to-tre grader styrbord, og så ned til færre knopp, ikke så mange knopp, mindre knopp. Og så nærmer vi oss. Hva koster dette, og tar du betale med en kortterminal, eller sender du en regning fra rederiet? De rederiet får regning fra Oslo. Det koster 38 000 kroner. For en lov? Ja. Jeg tror ikke det er urealistisk i det hele tatt. 38 000, jeg har bare fastlønn. Kan jeg bare spørre deg altså, er det en kommunal eller en statlig tjeneste? Det er en statlig tjeneste. Og tror du hvem som helst kan be om en los, hvis du har 38 000 kroner, også en lystbåt? Ja.
Steiner, hva er en los og hvordan fungerer det? Jeg er veldig enig med Bjørte frem til altså det at han sitter på havna der, har kontor, database over, altså jeg tror også han har en radar som ser de store skipene, sånn at ja, hei, han der trenger, han er såpass stor den båten der, han trenger nok los, ja. At han, losen også kan kalle opp båtene og si dere kommer til å få en los, for vi har et ganske trangt og grunt farvann her inne i Oslofjord, så dere trenger Og du, har din los på seg tekniske klær, eller losjakke? Da Bjørte fortalte at han har på seg tekniske klær, tenkte jeg, jeg tror han har på seg tekniske klær under, men over så har han en gul regnjakke og en gul sånn... Trenger du regnjakke i tillegg til tekniske klær? Nei, men altså, nei, men det er bare for at du skal vite at det er losens uniform. Ja. Fra gammelt akkurat sånn feire av svarte klær og flosset, så har losen alltid en sånn gul regnjakke på seg, og en gul sånn, hva heter det, sånn regnhatt? Ja, sydvest. Jeg tror han alltid ligger i båten, i den gummibåten som han kjører ut. Jeg glemte å si, han legitimerer seg, når han kommer ombord. Stryker fra protokollen. Nei, det skal det ikke. Han kommer opp til broen, og han legitimerer seg, selvfølgelig. Du drar også ut sammen med en annen. Han kjører losbåten tilbake til kontoret igjen? Nei, han ligger, altså min losbåt ligger ved siden av fartøyet, kanskje 10, 15, 20, 30 meter unna, og bare følger båten inn. Hva skjer så med den lille båten? Jeg intervjuer her, du er ferdig. Tror du at det kan hende at den lille båten, og så dytter den store båten? Nei, men det skjer at det finnes egne losbåter, altså store losbåter som kan trekke svære skip inn i farlige farvann. Det er ikke losbåten. Det er ikke losbåten som gjør det. Nå må du roda ned. Skal stikke ut ørene. Og hva tror du en sånn lostjeneste koster? Jeg tror en lostjeneste koster 19 000 norske kroner. For en losing? Altså, da snakker vi om en svær tanker. Da snakker vi om en tanker, men ikke en vanlig sånn partybåt og sånn. Nei, kanskje ikke los heller. Nei, men er det lov å ringe til lostjenesten og jeg vil gjerne loses? Ja, men så sier vi på loskontoret, vær klar over at dere vil loses. Ja, men det er bare en liten partybåt. Det kan vi godt gjøre, men det koster 19 000 kroner. Mm. Ok, nei, det har ikke vi budsjettert med. Det skal bare ha en partybåt, det koster 500 kroner. Steiner, helt til slutt, er det en kommunal eller en statlig tjeneste? En statlig tjeneste, selvfølgelig. Og Steiner, du har helt rett, det er en statlig tjeneste, en los. Jeg går helt rett i det. Ja da, en statslos. Legitimerer han seg. Ja, jeg har ikke all informasjon dessverre, men jeg kan ta det jeg har. Går ombord på et skip og gir råd til kapteinen når skipet skal ut og inn av norske farvann. Ja, og de har da bakgrunn som sjøkapteiner eller tilsvarende, og er eksperter innenfor sine geografiske kystområder. Som jeg sa. Og norsk lovgivning pålegger alle større skip. Sagt, du sa ikke det. Nei, han sa ikke det. Jeg sa ikke det. Han pålegger alle større skip og bruker los. Ja, det sa jeg. Og det er kystverket som har ansvaret her, og man bestiller da lostjenester god tid i forveien. Ja, det sa ikke du. Ja. Men kystverkets lostjeneste er operativ og under beredskap til enhver tid. Det sa jeg. Det var fordi jeg stilte deg et spørsmål. Nei, for jeg sa de går i vakttjeneste, fordi de går morgenvakt, nattevakt, dagvakt. Ja, du presiserer ikke at det kan bestilles god tid i forveien, og at du kan gjøre det ad hoc. Og det er altså... Men kan de også anbefale folk å bruke los? Jeg vet jo ikke alt om los, men det jeg vet om los, som er kanskje det aller mest interessante, er at i dag så starter landsmøtet for norske loser ved Rika Maritim. Hurra for deg, så fyller jeg hele den sangen. Eneste fun fact er at på lørdag, hvor landsmøtet avsluttes, så er det festmiddag med underholdning og dans av busseruls som skal spille. De gjør eventjobber, det er kult å høre. Og jeg må si at Bjørte, han var den mest irriterende i sin forklaring. Men det er han alltid. Ja, han er alltid det. Men jeg synes at han var litt for bombastisk i noen ting som da ikke stemte, sånn som jeg tror ikke noe på at den losbåten kjører tilbake til kontoret, at han må gå. Hva vet du? Du kan jo ikke basere dette på hva du tror. Jeg må jo basere på hva jeg tror. Alt er et fortrinn å være først også, for da kan du si alle de der selvfølgelighetene. Ja. Ja, vi setter oss i en båt. Ja, vi har et kontor, som jeg ikke får muligheten til å si da. Ja, det er helt riktig. Men det at han, du hører at det er feil, Bjørte. Ja. Når han liksom, ok, nå er vi helt inntil kaja der, da firer jeg meg ned i losbåten min, og så kjører jeg tilbake til kontoret, så kan han ligge på andre siden av fjorden. Det gjør det selvfølgelig. Nei, klart du gjør det. Altså, han går ut på hele Aker Brygge. Taxi! Nei, hold opp, ass. Steinar, du vinner yrket ditt i dag, og det blir Bjørte må skytes i rumpa. Shit, hør det for meg som vann. Men først, Steinar, så må du fortelle hva slags musikk som kommer, for du er programleder. Ja, det er Pearl Jam, det er folkens, og det der er Even Flow. Even Flow var det med Pearl Jam fra plata 10, som er den største plata deres. Det er en super plate da. Midt under grunge-tiden så kom denne plata, sammen med Nirvana's Nevermind og Alice in Chains' Dirt.
Lunsjtiden skal det vel være. Tre største grunnsplattene. Lunsjtiden. Lunsjstilen, en sånn, ja. Litt sånn rufsete skjorter, rutete skjorter. Og, ja, litt sånn eggrøre på slips og sånn. Ja, eggrøre på slipset! Hva sa det, Per? Ja, Jukke var vel ikke grunns? Nei, det var det ikke. Det er en sending igjen i denne uka her, i morgen. Er det, da er det stavmikser. Ja, da er det stavmikser. Og det er home edition. Det er home edition, og jeg har snakket med min bedre halvdel, eller min jevngode halvdel. Må alltid være for, bedre. For å være i feministenes eget rike, ja. Min jevngode halvdel. Helt lik halvdel. Mm. Og hun har lovet at hun skal lage en home edition konespesial. Fy sønn! Ja. Men da skal du også være med å gjette da. Jeg tenkte kanskje det, at det er noe vi kan prøve på. Men det er ikke noe juksing mellom at noen piller talk, og at hun sier hva som er i den, da. Hello, baby. Nei, altså, der får man bare stole på hverandre. Say nape. Der får vi bare stole på hverandre. Nei, hva faen? Slapp av, rorekene. Da må vi bare stole på hverandre. Jeg lover at jeg ikke skal se opp i denne konvolutten, som hun skriver hva ingrediensen er. Nå slikker på konvolutten, da, og limen ordentlig igjen. Hvem skal slikke på konvolutten? Det spiller ingen rolle. Det skal hun gjøre, det skal hun gjøre. Man kan se litt når man slikker, altså. Ja, ok. Så det blir spennende. Home Edition, kone spesial, stavmikser i morgen, så følg med. Tenk deg, er det noen som skruer på radioen bare for å få med seg det? Nei. Generelt pisspreik fra 11 til 1 i morgen også. Takk for alle sms'er og e-poster som har blitt... Jeg stenger døra, ikke sant? Og er det det? Ja, du er ansvarlig i forhold til HMS, eller så har du ansvaret for HMS. For HMS, ja, jeg er ikke sånn, skjønner. Det er sånne småting som jeg tenker. Ja. Der kommer han, ok. Ikke så nær! Og med det takker vi radioresepsjonen for oss, og runder av med Arcade Fire Neighborhood nummer to. Ha en fantastisk onsdag! Ha det bra! Okay, ha det. Hei, det var Jeter og Sade!